Jeg heter Sølvi Ellefsen, og jeg er logoped på Statped. Jeg heter Anne Merete Kleppenes, og jeg jobber som faglig leder i Statped sitt nasjonale ASK-team. Mitt navn er Mari Kjæstul Hansen. Jeg jobber som seniorrådgiver i fagavdeling Syd. Hei, mitt navn er Barbro Fidanger Lande. Jeg jobber som seniorrådgiver i Statped. Jeg er her sammen med min kollega Astrid Rodal, og vi skal inn i en barnehage nå i Kristiansund for å jobbe med inkluderende fellesskap og kommunikasjonsstøtte i en barnegruppe. Kompetansespredning handler om å gjøre kunnskap tilgjengelig. Det handler om å vise frem, det handler om å undervise, det handler om å dele erfaringer, og det handler om å bruke kompetansen sin sånn at det faktisk gjør en forskjell i praksis for den enkelte som har behov for det. Og vi jobber veldig variert i Statped. Marte Lybakrev heter jeg, og jeg jobber i Statped. Og i dag så skal vi arrangere Statped-konferansen, hvor det er over 3000 mennesker som har sagt at de er interessert. Og den konferansen den setter det spesialpedagogiske feltet på dagsorden. Mitt navn er Ellen Marit Oskarlkaup. Som avdelingsleder i SAD så er jeg med på å lede et flerspråklig og et flerfaglig endrings- og utviklingsarbeid. Er det noen som kjenner noen logopeder her? I dag så er jeg her på Høgskolen på Vestlandet og skal ha en forelesning / workshop med lærerstudenter. Så helt bak her så skal vi ha med oss en del studenter via Zoom. I dag så skal jeg ut og besøke Ella. Jeg skal ut og prøve ut noen typer tiltak som vi ser fra teorien har effekt. Ofte så får vi en søknad fra PP-tjenesten om tjenester, der de beskriver et behov. Så da vi for til Kristiansund, da var vi i 2 forskjellige barnehager den dagen. Og først så var vi til en gutt som heter Trym, og han har behov for kommunikasjonsstøtte. Det som vi gjorde til en Trym, det er at vi gjorde en sånn interaktiv observasjon. Og da var ikke vi bare sånn at vi sto og kikket på, men vi blandet oss inn i relasjonen og i interaksjonen med han. ABC. ABC. ABCD. Og da ble det en sånn type veiledning der vi viste noe som vi så der og da. Her går det an å gjøre sånn, og her går det an å justere litt sånn, eller jobbe med å liksom finne sånne gode muligheter og ting å bygge videre på. Jeg mener kompetansespredning er viktig, fordi vi er nødt til å tilpasse vår rådgivning til det enkelte barn. Vi har hentet inn kunnskap fra teorien, og vi har fått på et vis dokumentert hva er det som har effekt. Det er viktig å være synlig, og det er viktig å vise at Statped er til for de som jobber tettest på barn og unge ute i skole og barnehage. Etter at vi hadde vært på observasjon, så var vi og hadde et møte. Da samlet vi oss til et møte med PP-tjenesten, foreldrene, flere ansatte i barnehagen, styreren var med, og oss fra Statped da. Og det er jo for å kunne reflektere litt sammen. Hva er det vi trenger nå? Dere ønsker å ha litt fokus på dette med samspill. Hvor går veien videre? Samle gode krefter for å finne gode løsninger. Hvis vi skal få han til å bli mer og mer trygg på sitt eget språk og sitt eget kommunikasjonshjelpemiddel, så er det jo viktig at de andre ungene også snakker det samme språket som han. Og det er jo noe av det som jeg tenker er viktig at vi i Statped gjør, at vi viser konkrete ting, kommer med gode pedagogiske innspill som de kan bruke i sin hverdag, og at vi sprer dette her, og at vi er konkrete, det tror jeg også er utrolig viktig. Det er jo så viktig å vite at det vi gjør, det virker. Hva er det slags måte som er lur å jobbe på, sånn at vi kan skape framdrift, framgang, utvikling for de som vi møter. Det er jo at du forstår det her med hvordan kan du dra det videre ned til praksis. Kanskje du kan tenke at noen drikker da? Og da prøver vi å tenke at ja, men da må vi til praksisfeltet. Vi må ut, vi må se hvordan dette her ser ut, og vi må vise dem hvordan det faktisk kan gå an å gjøre det. Sånn at teorien blir levende gjennom det besøkene vi gjør da.